Vi er over på en samling med oppgaver som var de arkene der hvor man har sånne blå overskrifter. Vi er her. Og det første er standardform og eksponentiell form. Vi kan starte med de oppgavene der. Standard. Eksponentiell. Oppgave 1. Skriv disse tallene på standardform og eksponentiell form, 23000. Og standardform, da flytter vi komma sånn at vi har bare ett siffer foran komma. Så her må vi flytte komma som egentlig står bak den bakerste nullen. 1, 2, 3, 4 ganger, så får vi 2,3. Så skriver vi da 10, og så skal vi finne ut hva eksponenten skal være. Og eksponenten forteller hvor mange plasser du har flyttet komma. 1, 2, 3, 4. Så her blir det 2,3 ganger 10 fjerde. På eksponentiell form, så bytter man ut det her. Det er en sånn skrivemåte som brukes på datamaskiner og i Excel. Og noen gang på litt gamle kalkulatorer. Så da hadde man ikke et display som kunne vise, og i de regnearkene så er det jo ruter som ikke klarer å vise en potens med eksponenten, så man måtte finne på en annen skrivemåte. Så da bytter man ut det som står bak her med E, og hvis eksponenten er pluss, altså positiv, så skriver man alltid en pluss. Skal det være to siffre på eksponenten, og derfor blir det 0 først, og så 4. Så det blir 2,3 E pluss 0,4. Så det skrives da sånn som det her. Så nå har jeg forklart at det her, det betyr gange 10 i fjerde. Altså E pluss 0,4, det betyr gange 10 i fjerde. Da kan vi fortsette med de andre oppgavene, uten sånn forklaring. Der gidder jeg ikke å skrive oppgaven heller. Det står 45 millioner, det blir 4,5 ganger 10 i sjuende, som er det samme som 4,7 E pluss 0,7. På C, 1,23 ganger 10 i andre, som på eksponentiell form er 1,23 E pluss 0,2. Det vi må legge merke til her, det er at det finnes masse tall langt bak i det her tallet her, og dem får vi ikke bruk for i en sånn standardform og i en eksponentiell form, så skriver man alltid kun maks to tall bakom, så vi trenger bare 89 her. Denne greien som er lenger bak her, det har vi ikke bruk for. Ganger 10, og så teller vi hvor mange plasser. 3, 6, 7 plasser er det flyttet. Sånn, og det er det samme som 2,89 E pluss 0,7. Sånn. E. Her også vi kun bruk for de tre første siffrene. Det er 7,69 vi skal ha. Gange 10. Vi flytter komma 3-4 plasser. Og likadan 7,69 E pluss 0,4. Legg merke til at plussen alltid er med. Og så står det på oppgave 2 da. Disse tallene står på eksponentiell form. Skriv den på standardform og vanlig form. Nå skal vi gå andre veien.
på A, så blir det jo 4,56 ganger 10 i tredje. Det skal vi gjøre om til tall på vanlig form. 4, 5, 6, da har vi brukt opp to av de tre kommaflyttingene vi skal. Og da flytter vi komma en plass til, men vi kan ikke gjøre det uten å legge til en null, så det blir en null her bak. På B. 8,67 ganger 10 i åttende. Og da får vi 8, 6, 7, og da har vi brukt opp to av de 8 kommafløttingene, så vi må legge til 6 0 da. Hvis du deler opp de gruppene da, sånn, så ser du at det er 867 millioner det er snakk om. Se. Så der står det 1,02 e pluss 0,1, det er 1,02 ganger 10 i første. Og 10 i første er jo det samme som 10, så vi skal bare flytte komma en plass. Så her får vi 10,2. Det. Q3,45 e pluss 0,5. Her er det en feil. Fordi på eksponentiell form og på standardform så skriver man ikke to siffra før komma. Det skal kun være ett. Så der skulle det egentlig ha stått 2,35. Runde det av til 35. 34 blir 13. Runde av til 35. E pluss 0,6 skulle ha stått der. Så ja, du kan gjøre oppgaven hvis du vil, men egentlig er det unødvendig, fordi her var det en feil i oppgaven. Oppgave 3. Disse tallene er skrevet med bokstaver. Skriv dem på standardform og på eksponensiell form. Q3,500. Jeg skriver den først som et tall. Eksponensiell form, 2,35. E pluss, så har vi flyttet å komme 4 plasser. Standardform, 2,35 ganger 10 i fjerde. Se på B, står det 4,256,000,000. 4,256. 1,2,3. 1,2,3. Det er jo 6 nuller, 1 million. Så da får vi 4, og så blir det ikke 25, men 26. Runde til 2. Desimaler. Ganger 10 i, så har vi 6, 7, 8, 9. 10 i niende. Og på eksponensiell form, 4,26 e pluss 0,9. Så. På C. 9,360. Ja. 9,36. E pluss, og så må vi flytte å komme et 3 plass, 0,3. Nå er det samme som 9,36 ganger 10 i tredje. Og på det, 8,025,000. Når man skriver tall sånn, så er det kanskje litt vanskelig å gjøre det der opp. Millioner, hundretusener, og så kommer, så det er 0 hundretusener, men det er 25.000, 8025, 000. Så vi får 8,03 her, som runder av,
e pluss 3, 4, 5, 6, 0, 6, som er like 8,03, gange 10 i skjøtte. Og det var den siste av de oppgavene. Håper du klarer å se tallene jeg skrev her. Du kanskje heller har brukt blanke ark. Det var det som var av oppgaven med standard og eksponensiell form her. Takk for oppmerksomheten.